vet ikke om det finnes ord for ting jeg tenker. Et samhold. Fantastisk. Herlig. Kjærlighet. Spennende. Nå kommer det et ord inn, egentlig. Kjempefart. Og vakkert. Slitsomt. Utrolig. Skitfantastisk. Superopti, kjempefanta, fenomenalistisk. Jeg har vært på capoeira og parkour. Jeg hadde lyst til å finne ut hva det var for noe. Jeg hadde også lyst til å kunne gjøre det samme, sånn som dem. Jeg med på film fordi at jeg liker å gjøre folk glade og få dem til å flire. Teater har liksom vært en så stor del av livet mitt. Jeg vet ikke, den har gjort meg mye modigere. Man lærer å møte mennesker. Man lærer å teste ut nye følelser og være nye personligheter. 5, 4, 3, 2, 1. Kunstverket, for jeg synes det var hyggelig. Jeg har vært her og koset meg, og det er sikkert artig. Så lenge det er på en finger, du. Ja. Det sosiale er egentlig nøkkel for meg. Det er det at vi tilbringer tid sammen med folk vi møter bare en gang i året. Og de fantastiske plusserne våre. Vi blir på en måte satt inn i et sånt sosialt rom med folk som har psykiske utviklingshemninger. Og vi alle sammen leker for så vidt på likt nivå. Her inne hos oss er det det som tider som... Det er så tider samtykke som gjelder, ikke sant? Vi møtte hverandre i fjor her første gang. Ja. Vi kommer fra tre forskjellige byer. Mm. Tre forskjellige fylker. Ja, fakt. Vokta, hva da? Jeg synes det er fint at ingen som dømmer noen. Alle får lære seg selv der. De som er egentlig ganske lik. Alle er litt. Alle er litt spesielt. Then soon you'll be somebody else. Første gangen jeg var med på NUK, da kunne jeg ikke spille et eneste instrument. Jo, jeg hadde fått den der, og vet du, den der, han er litt sånn frosken, men den der... Den spilte jeg på keyboardet, på de to knappene. Dangerous.